frate Islam. Tur gratulacion fra mai og familien til alle davte islami og amire ahle sunnat damat barakatum alia i anledning av deres futsaldag. En stor gratulasjon til hele davte islami og amire ahle sunnat i anledningen av deres fødselsdag. Måtte Allah azza wa jalla gi dere et langt liv med god helse. Amin.